Hallo, hallo, det er Nadexio, og velkommen tilbake til La oss bygge. I dag så er det en sånn oversiktsepisode hvor vi skal gå igjennom absolutt alt vi har bygd til nå, før vi bygger videre. Grunnen for jeg velger å gjøre det er det at jeg er kommet litt ut av byggingen her nå, for saken er at jeg rotet med rekkefølgen på noen episoder her borte. Og det førte til at alt stacking jeg hadde gjort av videoer ble bare et stort rot. Og jeg hadde egentlig bygd mye mer enn dette. Jeg hadde bygd noen bygg som sto her. Her var det en slipp. Hvis du ikke vet hva en slipp er, så er det en plass hvor de drar opp båter på land og sånn. Så jeg hadde en slipp der. Så jeg hadde bygd en god del, men på grunn av at jeg gjorde denne her feilen, så måtte jeg på en måte gå tilbake i tid, og jeg tar backups hele tiden av savegamet. Så jeg gikk tilbake i tid, og derfor er det forsvunnet. Så det har blitt litt rot i systemet mitt her. Og på grunn av det så trenger jeg litt grann tid på å komme inn i det igjen for å begynne å stakke videre. Jeg har litt mye jobb for tiden, det er det som er litt sånn tingen. Så derfor tenkte jeg vi skulle ta en sånn oversiktsepisode i dag. Bare gå igjennom absolutt alt som er her, kanskje hva som skal gjøres. Men det er en ting jeg har lyst til å gjøre. Det er en liten ting jeg har lyst til å gjøre før vi setter i gang med oversikten. Denne her borgen her nå begynner å få formen, for å si det sånn. Tårnet er på plass. Jeg har ikke innredet 100% inn i alle ennå. Sånn som her er det bare kommet til trapper. Det er ikke spindelvev, ingenting sånn. Det er bare det ene tårnet. Det er vel det tårnet der som er ferdig. Det mangler også noen vinduer i to av tårnet her, så jeg holder på å jobbe med dette nå. Men det jeg legger merke til med denne borgen, det er at han er veldig grå og trist. Han er veldig grå og trist, og det må vi gjøre noe med. Og det er noe veldig enkelt vi kan gjøre. Hvis jeg nå går cirka hit, og så skriver jeg posisjon 1, og så flyr vi over på andre siden, og så skal vi da ha posisjon 2 der, sånn at vi får en boks rundt hele borgen. Cirka der, posisjon 2. Hvis jeg nå gjør noe så enkelt som å skrive replace 98 med, skal vi se, med 98, 50% 98 og 50% 98.1. Når jeg nå trykker enter, så vil dette skje. Og det ser straks mye bedre ut, for nå ser det ut som borgen er mye, mye mer eldre, for å si det sånn. Det ser ut som han har stått her ganske lenge, og på grunn av alt havet og sånne ting, alt vinden med salt som blåser opp og sånne ting, og at det er litt gras og sånn rundt her, så kommer det liksom litt sånn moss på steinene og sånn. Så jeg synes det er litt tøft. Vi kan gjøre det samme her, det er litt lite her. Jeg vil si det at i denne texturepacken så synes jeg det er noe rart med den mossy cobblestone. Jeg synes den er litt drøyt grønn. Den er liksom litt sånn, det er noe feil med den. Men som jeg har nevnt tidligere så har jeg tenkt å fikse opp i texturepacken litt grann selv og legge inn en liten modifikasjon til denne modpacken her. Nei, texturepacken, wow, nå roter jeg. En annen ting vi skal gjøre, vi skal finne ut ID-en på, skal vi se, ID-en på mossy cobblestone. Den er 48, og vanlig cobblestone er da selvfølgelig 4. Ok, så hvis jeg da tar replace 4 med 4, 50% 4 og 50% 48, sånn, så får vi også gjort det samme med toppen her. Igjen, jeg synes det er noe feil med den grønnfargen, men dette her ser mye bedre ut. Poenget med denne borgen er at han skal se gammel ut. Det skal ikke være en borg som er i bruk nå. Det var en borg som var i bruk før i tid, og det er det som er poenget med denne borgen her. Hva er det jeg leter etter? Jeg leter etter walls. Jeg vil ha noe mossy koblet som walls, for da kan man ta og gjøre noe sånn her. Sånn, ok. Så jeg kommer til å gjøre sånn at denne her faller ferdig, altså at det er ting som har rast ned i havet, og kanskje noen skader etter kuler som har kommet ifra kanoner på skip og sånn. Så borgen er ikke i bruk nå. Det er det som er poenget. Så vi kan kanskje også ødelegge brygget her litt, og sånne ting. Men på avstand nå så er borgen akkurat det jeg håpet han skulle bli, noe veldig stilig i bakgrunnen. Jeg må si, jeg vet ikke helt om jeg liker de trappene jeg har bygget opp, men det finner jeg ut av, det finner jeg ut av. Ok, da skal vi gå litt over denne byen her. Vi har enda ikke funnet navn på den, så igjen, kom gjerne med navn i kommentarene. Der er allerede kommet inn gode forslag, men jeg vil ha flere navn før jeg bestemmer meg.
Dette er altså en by som er på en øy, og det som er poenget med denne byen her, er at de driver med litt handel og sånn. Det er derfor det står litt sånn varer rundt her. Det er en ganske heftig og stor krane her, som akkurat nå bærer tømmer. Det skal frem et skip under her. Det er altså her de driver og lasser av og på skip og sånn. Samme her, her er det litt mindre skip og sånn som skal ligge, hvor de lasser av litt høy og sånne ting. Og så her inne da, så har de lagrene sine. Det er her de lagrer alt. Det er litt spindelvev og sånn for å legge inn litt detaljer, sånn at det ser ut som noe av varen har stått ganske lenge, og jeg prøvde liksom å komme frem til en sånn logikk at det som står inne i hjørnene pleier alltid å være det som liksom har stått lengst, mens det som er lettere tilgjengelig, sånn som dette greiene her, der er det ikke spindelvev, for det blir flyttet på ganske ofte. Noe jeg prøvde på. Jeg har hung opp noe sånn vines. Det ser ut som det sprer seg litt drøyt mye, så jeg er litt usikker på om jeg vil ha det. Det er en veldig stilig detalje, men det kan bli litt mye av det. Her inne så har jeg kjørt samme prinsippet, og så har vi noen trillebårer som står rundt for å liksom indikere at dette her er en litt sånn travelplass. Det står et trillebår der borte, og her står det faktisk. Så dette er en litt sånn travelplass da, hvor de driver med handel og sånne ting. Og så har vi da fisk og sånn her, hvor de holder på å tørke litt fisk. Jeg lurer litt på om jeg kanskje skulle hatt det en litt annen plass. Jeg synes det er kanskje litt rart å ha det her, med tanke på at det her hiver du inn varer, og så skal det komme masse trillebårer og hester og sånn for å hente det, og så står dette greiene her i veien. Så det er mulig vi kommer til å lage en fiskebrygge-ting-tang bak her, for jeg ser det må frem en kai eller brygge eller et eller annet sånt borte der også. Der borte så skal det være noe tømmerhogst og sånn etter hvert. Hvis vi går ut på moloen her, så har de altså en ganske solid molo med ei ku på. Denne moloen er bygd på en sånn måte at det er noen, skal man kalle det sverd, som går ned i sjøen, som du kan se her. De er med på å brekke av bølgene i det bølgene treffer moloen. Det er det som er poenget med en molo, det er å holde havet ute, altså sjøen, bølgene, stormen og sånne ting. Så det er liksom en åpning til skipet da, og så er det da moloen som da holder det stille inne i havna, ikke sant? Og så her da så har vi fyrtårnet. Fyrtårnet har ganske rar fasong. Jeg ville prøve å gjøre noe litt annerledes, så jeg er for så vidt fornøyd med det. Jeg vil egentlig gjøre det om igjen, men jeg har bestemt meg for at vi kan ikke henge oss opp i det, så vi lar det bli sånn som det er. Det er åpent i toppen, sånn at røyken kan sive ut. Jeg lurer på om det hullet er litt drøyt stort, men det gjør absolutt ingenting. Vi har også gjort det sånn at fyrvokteren, han bor her. Han bor i fyrtårnet. Det er mye enklere for han å bare bo her. Så her inne bor han. Han har et lite lager her nede, hvor han kan lagre litt ting og tang. Her var det tydeligvis en tidligere en gang. Hvis vi går opp her, så har han stua si. Her har han masse bøker og lesestoff, for han er ganske ensom når han er her. Ut vinduet så kan han se byen, veldig stilig. Han har panner og kniv og sånn som henger her med furnas. Så dette her er kjøkkenet hans. Det er liksom sånn kombo, stua og kjøkken. Hvis vi klatrer opp til neste etasje, så har vi da soverommet. Her har han masse lesestoff. Han er veldig glad i å lese, han karen her. Han har dobbeltseng, for han liker å rulle på seg om natta og ha god plass. Han liker å velte seg i senga, og på toppen her da, så kommer du opp til selve fyrtårnet. Hvor han da må passe på at ilden er tent og sånn hele tiden. Så det er fyrvokteren. Det jeg kommer til å gjøre, folkens, det er det at jeg dikter opp en story for absolutt alle som kommer til å bo i denne byen. Og den storyen skal jeg ikke dele 100% med dere på opptak, men i stedet for så skal jeg skrive bøker med liksom på en måte dagbok eller et eller annet sånt, en eller annen form for lår som vi da skal legge opp i kisten inn i alle bygger. Sånn at når dere laster ned dette kartet i fremtiden, så kan dere lære dere å bli kjent med liksom de som bor i byen. Det neste vi kan se på da er jo selvfølgelig baren. Det er liksom her alle sjømennene kommer for å få seg en god drink når de har vært ute på havet i flere måneder. Og de kommer inn her for å få seg en drink og få seg mat og sånne ting. Så her inne er baren. Her kan de henge fra seg våpen og sånne ting. De har et orgel her som står og spiller musikk hele dagen. Her skal bartenderen stå. Han har også noe oppsett.
oppskrifter og sånne ting som henger på veggen her, og han er litt sånn oppfinner tydeligvis, for det er en ballong der og noe sånt. Så her blir det mikset drinker og sånne ting. Det er her de koser seg med musikk og dans. Det er ganske stort gulv her som de kan danse på. Her står jukeboxen hvis de skulle ønske litt annen musikk enn orgelmusikk. Eller piano. Det er piano, ikke orgel. Det er piano. Og her har vi bordet. Her sitter de da selvfølgelig og spiser. Noe meny og sånn her for å vise hva de faktisk har her. Og når de da har suttet her og fått varmen i seg og fått i seg et par brus med futt, så er det kanskje leggetid og sånn. Og da er det sånn at noen går tilbake til lugaren i skipet for å sove der når de har lagt inn, ligge inn i havna her. Mens noen har litt mer penger, sånn som kapteinen ombord i skipet, og de leger seg rett og slett et rom her oppe på baren. Så her inne er det en ganske heftig stor gang, og så er det da rom som de kan lege med stua. Og kjøkken, det er en ting jeg la merke til når det gjelder de plassene her, det er at jeg har glemt sitteplasser, så det er noe jeg kanskje burde ordne litt oppi. På siden her så har vi et identisk rom, bare det er speilvendt, med god utsikt utover sjøen, så de kan følge med på skipet sitt hele tiden. De har også panner og sånn her, og kjøkken. Og i det neste rommet her så har vi, for deg kapteinen som kanskje er kaptein på en litt mindre båt der, her har de et enkelt rom med seng og kjøkken, så de kan lage seg litt mat, men med god utsikt da, vil jeg si. Og på baksiden av lagerbygget her så har vi noe av det nyeste vi lagde. Dette her er et vakthorn, i hvert fall et forsøk på et vakthorn. For saken er at det kommer jo fientlige skip kanskje inn mot denne byen her. Og da er oppgaver til de som jobber som vakter i byen er å bli inne i det bygget her for å da følge med. De står klar med bue og sånne ting. De skal kunne lukke de vinduene her, men selvfølgelig så går de oppover. Det er litt sånn dumt. Jeg begynte med et lignende tårn, sånn som vi har på borgene borte. En sånn type tårn. Men jeg fant ut etter litt research at det var mer normalt å ha sånne type tårn, faktisk. Når det var sånn enkle vakttårn. På grunn av det var visst Jeg vet ikke, men det var visst mer praktisk med sånn type tårn som dette her. Og inne i bånd her da, så er der, skal vi se, hvis jeg bare treffer knappen. Jeg kjører, oi, sånn. Jeg tror bare jeg gjør sånn. Her har de kjøkken, sånn til de ser på vaktskiftet. Kan sove her og lage mat og sånn her. De har noen våpen som henger på veggen, de har noen ekstra armer og sånn som ligger her. Det er mulig det vil senere bli lagt en hemmelig gang her, som går til en annen plass. Det skal jeg se litt på senere. Det er også noen sånne wanted-plakater som henger rundt i byen, for det er noen kriminelle de prøver å få tak i denne byen her. Og her oppe da så går de inn til selve vakttårnet, hvor de da må klatre opp en stige, og da kan de stå inni her og skyte med buen sin og sånne ting. Du kan ikke gjerne komme opp til toppen her, men det var egentlig litt av poenget. Jeg så ikke noe vits i å kunne klatre helt opp til toppen. Så kan vi gå videre inn mot byggen, byggen faktisk, så kan vi gå videre inn mot byen ifra brygget, og da møter vi på litt av hvert her. Først og fremst her så har vi en av beboerne. Dette er han som bor her, dette er en kar som rett og slett arvet huset sitt av besteforeldrene sine, som dessverre er gått bort nå. Og han fikk et ganske fint og stort hus av deg, med kjøkken og peis og greier, og her er det liten sofakrok, og så er det et loft her, ganske mye spindelvev. Det er sjelden folk er her oppe, men her står det litt sånn litt gamle klær og noe ekstra skap og sånn som står her, som ikke blir brukt lenger. En gammel jukebox har sluttet å fungere. Noen døde planter og sånn her, for som sagt, det er nesten ingen som går her oppe. Men dette er altså en kar da som har arvet huset til besteforeldrene sine, og på baksiden på huset sitt, så har han sortet opp et sånn vedskjul, hvor han kan hive inn litt ved og sånn. Og legg merke til at det bygget ser annerledes ut enn det bygget, og det er på grunn av, jeg ville skape den illusionen, eller den ideen, om at han som flytter inn i huset, er den som har lagt dette i ettertid. Så han har liksom ikke fulgt samme byggestilen han har mer gjort dette her på egen hånd. Så her inne har han lagret litt kull og sånn, og ved og sånne ting. Så det er den første beboeren. Og hvis vi går tilbake ut av hagen hans, så står det også et bygg her som er veldig annerledes i stil. Og det er på grunn av det et midlertidig bygg som er satt opp, det er rett og slett arbeidsbrakka.
Og inni her så sitter folk og har lunsj og sånn, og sover sånn på skift. Og her har de jo arbeidshjelmer og sånn. Dette er folk som jobber nede i gruer. De bor der midlertidig når de er på jobb og sånn. Så her står det masse TNT og kull og sånne ting. Der er også noen karts her med TNT. Og de skinnene går selvfølgelig ned da i gruver til byen. Det er her de henter ut alt jernet sitt og alt kullet sitt og sånne ting. De har ikke fått hentet ut alt ennå. Jeg tenkte det var litt sånn stilig å ha litt detaljer i veggene, litt jern som står igjen og litt kull og sånn. Spindelvev, og selvfølgelig så har vi bjelker for å holde gruver oppe, sånn at ikke den kollapser. Skinnene de går selvfølgelig helt ned til bunnen av gruer. De er kommet ganske langt. Men de jobber fortsatt her nede. Der er masse ressurser å hente ennå. De har kommet inn her til. Og her er det nå de holder på å jobbe. Så her er det veldig mørkt og sånn ennå. De har heller ikke lagt skinner videre der, som du kan se. Og så her da, så har de lagt det som heter tilfluktsrom. Dette her er en plass hvor de kan søke ly hvis gruver og sko kollapser. For saken er at her inne er det ekstra mye tømmer for å holde tak og sånn oppe. Og der er senger, der er mat og sånn oppi her. Det er ingenting nå, men det skal liksom være mat og sånn oppi der. De har førene, så de kan lage mat og sånn. Jeg ser det mangler panner og kniver og sånne ting. Så det er et par sånne små ting vi må gå over og fikse. Det er ekstra verktøy og sånne ting. Så her kan de overleve i en periode hvis gruver og sko kollapser. Sånn at de kan vente der nede til noen da klarer å grave seg inn og redde dem. Så det er gruver til byen. Jeg er ganske fornøyd med den. Jeg synes dette her ble litt sånn stilig design på hele greiene. Får en veldig, veldig stor god følelse av en god gammel gruva, rett og slett. Og hvis vi går ut av grua, og så tar vi en venstre sving her. Her henger det igjen en wanted plakat. Vi tar en venstre sving her, så kommer vi inn til det som blir byen. Det er sentrum dette her nå. Men det er fortsatt ikke så veldig mye i denne byen her. Det har kommet opp en del hus, men det er ikke så veldig mye. Her har vi Fiseringen, som er en utedo. Veldig populær utedo i byen. Har fått navnet Fiseringen. Det er en spøk som går rundt i byen, tydeligvis. En sånn intern spøk-ting. Jeg vet ikke. Og her har vi en ny beboer. Jeg vil ikke fortelle for mye om hvem som bor her, men de har altså en hems oppå her, hvor de da ligger og sover. De har også et kott her, med litt sånn gamle ting som ikke er i bruk lenger. Jeg kommer som sagt til å skrive noen små stories, som jeg da kommer til å legge opp i kistene i huset, så kan dere lære mer om de som bor der på den måten. Og så har vi da her, her bor smeden, det er han som driver med å lage øks og pickaxe og sånne ting, og armor og rustning og våpen og sånne ting. Så her kan han stå og jobbe, her har han furnace, her har han den store furnacen sin, han har selvfølgelig en anvil og sånne ting. Og han bor jo selvfølgelig her, så her inne så har han seng å si, han har en koselig lite stua, og kjøkkenen er alt kombinert. Han lever for én ting. Og det er å produsere ting som pickaxes og økser og sånne ting. Og så i sentrum her da, så har vi noen små boder og sånn. Nå ser det ut som jeg faktisk har feil texture pack her. Sånn ja, det var bedre. Her er det en som driver og selger blomster og sånne ting. Står i trillebord ut på her og noe ekstra blomster og sånn som står bak her. Så det er en av bodene i sentrum. Med fontena i midten her. Her har vi en plass hvor de selger våpen og sånne ting. Så da selvfølgelig blir først kjøpt hos han. Og så blir det da hevet her til. Sånn at de da kan drive og selge det. Selvfølgelig så er det også et lager bak her. Med litt ekstra ting og tang oppi kisten og sånn. Og så har vi en identisk kopi av den boden der borte som står her. Det er bare midlertidig. Det er bare en sånn filler som vi kommer til å fjerne etter hvert. Og her er det ikke sort opp noen bod enda. Men det kommer. Og på siden av markedet her så har vi en som driver med stein og sånn. Han driver rett og slett å kutte ut forskjellige typer stein i forskjellige farger og liksom lage masse fin stein og sånn. Så det driver han å selge her. Han bor også inne i dette bygget her. Skal vi se, jeg husker ikke hvordan jeg gjorde dette her nå. Nei, han bor vist ikke her han. Ok, men da må vi jo faktisk få til... Wow! Det har jeg bommet skikkelig på. Dette er jo ren butikk. Vi må få til et hjem til de menn som jobber her, altså.
For her er det bare lager opp i andre etasjen, og så er det da salg ned i første etasjen. Så, ok, se det. Det er bra med en sånn oversikt av og til, for det er da vi oppdager hva man har gjort feil og sånne ting. Her så har vi kirka. Gått mye hjert og frem når det gjelder denne kirka her. Jeg vet ikke helt om jeg er fornøyd, men jeg skal la jo bli sånn som vi er for det om. Her har vi en kista, altså en likkista. Her har vi gravene, gravstøttene her. Her er det en som er klar til å motta en kista, tydeligvis. Så her har vi gravplassen, og dette er da kirka. Det er ganske stor kirka, faktisk. Vi kan ta en tur inn, og så se hvordan det ser ut. Det er selvfølgelig klokketårn. Så er klokka som henger der oppe, eller bjella, jeg vet ikke hva man skal kalle det. Det blir vel en klokka. Så her har vi da kirka. Masse fine sitteplasser med porter og greier. Og der er to... bibler. To bibler. Hva blir bibel i flertall? Uansett, grunnen for det er det, det er på grunn av at jeg bommet litt når jeg lagde denne kirka her. Og da ble ikke noe partall. Jo, det ble partall, det var akkurat det som er problemet. Det ble partall, og derfor måtte jeg ha to for at dette skulle gi mening. Så her har vi vann til dåp og sånne ting. Jeg ser også for meg at denne kirka her kanskje blir brukt som klasserom for elever og sånn. For jeg har ikke bygd noen skole enda, så vi får se om det også kommer opp en skole etter hvert i byen. Her kan jeg klatre opp til klokketårnet. Ikke det at det er så veldig mye å se der oppe. Men det er altså klokketårnet. Jeg la merke til en ting her nå. Det er det at det mangler en del i stigen. Hvorfor kommer ikke jeg ned? Sånn, ja. Så det må jeg bare ta og fikse. Sånn. Går vi opp her, så kommer vi da opp til... Ja, nå husker jeg ikke hva de pleier å kalle dette her, men de har sittet litt ekstra oppe i høyden. Hvorfor har ikke jeg suttet opp noen gelender her? Det burde det jo absolutt vært. Det må jeg fikse. Det er jo livsfarlig. De kan jo dette ned og brekke alt seg til bein. Sånn må det bli. Nå ser de litt dårligere, det er sikkert derfor jeg har fjernet det, men det gjør absolutt ting. Det er absolutt ingenting. Dette her gir mye mer mening. Og så har vi da selvfølgelig orgelet her. Han spiller to... Han spiller to... nei, jeg gidder ikke å prøve meg på den spøken, for han var så dårlig. Ok, vi kommer oss ut av kirka, for jeg begynner å bli helt ør der nå. Skal vi se. Her borte så har vi bakeren. Her er det noen som driver og... Bake, rett og slett. Du ser dere cookies og sånn her. Så her inne kan du kjøpe kaka og kjeks og sånne ting. Koselig liten butikk. Kunne kanskje vært litt mer detaljer der inne, men det er sånn som kommer. Oppe i andre etasjen, det er der de bor. Så her har de stua si, de har et lite kjøkken inn i hjørnet. Og på toppen her da, så har de soverommet sitt. Åja, det er faktisk bare en som bor her. Men det er sånn som vi kan endre på etter hvert. Som sagt, da vil komme en story per hus. Hvis jeg går ned her nå, og så tar vi oss en venstre sving innover her, så begynner vi å gå inn over skogen, for å si sånn. Her er det en til beboer, som har stua, og har også et kjøkken, med en hems oppe her, hvor de da har soverom. Ganske fornøyd med dette her. Det er en feil i texture packen som gjør at det kommer noen sånn kvitt ned på der, og det er litt irriterende, men det er sånn som jeg kommer til å fikse etter hvert, tenker jeg. Men her er det i hvert fall en som bor, så jeg kommer til å begynne å fylle inn med litt hus og sånn. Og det som da er saken, det er det at veien skal gå inn over skogen. Jeg ser for meg at her borte en eller annen plass skal det være en form for skoghogst, og så skal det da være noen kraner som lesser skoghogsten ut i havet, for de brukte faktisk elver og sånne ting, og vann for å flytte tømmer og sånn før i tida. Så det skal vi gjøre der. De bruker det faktisk, de gjør det faktisk sånn i dag også, i mange land og sånn, tror jeg. Og så skal vi ha en ganske stor gård her. Vi skal ha en plass hvor de rett og slett dyrker korn og mat og sånne ting. Vi skal ha opp en eller annen form for rådhus, tror jeg. Jeg er litt usikker på om vi trenger det, men en eller annen form for møtehall for byen må vi i hvert fall ha en eller annen plass. De kan selvfølgelig bruke kirka, men det ser vi. Og her så skal det altså komme opp en slipp, det vil si en plass hvor de driver og bygger skip og sånne ting, og kan da dra skip opp på land, og sånn, som det, og sånn. Ja. Så ja, jeg ville ta en sånn oversiktsepisode sånn at folk som ikke har fulgt med på denne serien kan få en oversikt over hva vi faktisk har gjort til nå og hva som er poenget. Poenget er jo altså det at dere skal kunne laste ned det kartet her i ettertid og ha det gøy. Dere kan lese story på folk, jeg kommer til å legge inn hemmelige ting, sånn som skatter og kanskje noen små puzzles og utfordringer her og der. Det blir ikke noe rent custom map, men poenget er å gi dere et kart som dere på en måte kan bygge videre på. Og når jeg er
ferdig med denne byen, så kommer jeg mest sannsynlig til å flytte meg lengre inn i landet, og så da kommer jeg til å lage en ny by, som da er et annet folkeslag som bor i denne verden her. Og når den byen er ferdig, så sender jeg ut det kartet, og så får dere en oppdatering til kartet, sånn at dere kan spille videre, for å si det sånn. Så da blir det la oss bygge igjen neste uke, folkens. Da skal vi fortsette, for da har jeg stacket opp nye videoer ifra la oss bygge. Ikke glem å trykke like hvis du vil ha mer av denne serien. Jeg har det skikkelig gøy med denne serien, og jeg håper at dere koser dere. Ikke glem å abonner, så ses vi. Ta-tam!